I dag skal vi ut på 10-minuttersdrag. Har du lyst til å bli god, så kjører du 2 ganger 10 minutt. Har du lyst til å bli enda bedre, kjører du 3 ganger 10 minutt. 2 minutter pause mellom hvert drag. Start forsiktig, og så øker du farten underveis, både i draget og per drag. Prøv å løpe avslappet opp på mølla, midt på. Ikke sånn at du er helt fremme her og blir liksom veldig ubalanset og avbalansert, men heller ikke for langt bak. Midt på mølla, se rett frem.